Nå skal jeg vise deg hvordan du tar et bilde på en iPhone eller iPad og kan tegne på dette på. Først inn på kamera. Få fram portrettet du ønsker å ta bilde av, så trykker du på knappen borte til høyre for å ta bilde. På denne måten. Så går du inn på, trykker rett inn på bildet borte til høyre, da kommer du rett inn i kamerarull. Hvis du ikke du gjør det, så må du gå inn på bilder og så gå inn på alle bilder, og så tar du fram bildet ditt. Her inne så er det en knapp oppe til høyre som heter for rediger. Hvis jeg trykker på rediger, så har man en god del funksjoner her. Hvis vi titter fra topp til bunn, så har vi et sånt wizard, en sånn tryllestav som forbedrer bildekvaliteten. Jeg kan angre hvis jeg ønsker det ved å trykke avbryt nede. Jeg kan også trykke på rotere bildet. Som jeg kunne rotert og tatt forskjellige utsnitt av bildet hvis jeg måtte ønske det. Jeg trykker på angre nå, for det har jeg ikke tenkt å gjøre. Så har vi disse tre rundingene. Der kan vi ta på forskjellige typer filter hvis vi skulle ønske det. Jeg vil ikke ha det i denne omgang. Så har vi denne her stillehjulet. Der kan man ordne med fargeinnstillinger, lyskontrast og så videre. Men den som er viktig i denne sammenhengen, det er disse tre prikkene. Og så velger jeg markering. Og så må jeg si OK. Det som skjer da, det er at nå kan jeg få lov til å begynne å tegne på dette bildet. Så hvis jeg trykker på pennen borte til venstre, så velger jeg tykkelsen. Og så velger jeg fargen, og så kan jeg for eksempel da tegne horn i panna mi. Her bomma jeg, tydeligvis, for da der ble det svart. Da får vi trykke på rød farve, og så får vi fortsette å få et rødt monsterhode til slutt. Så kan jeg velge overstrykningspenn hvis jeg vil det også. Hvis jeg ville tegne et hjerte rundt meg selv, for eksempel, vit at borte til høyre så kan vi velge masse forskjellige farger, slik at når man kommer inn så kan man tegne det man måtte ønske. Det var overstrykningspenn. Vit også at vi har en blyantfunksjon, som ser ut som en blyant når man skriver. Man har også muligheten til å pusse ut, og da trykker man bare på objektet, så forsvinner hele objektet i ett. Når man er ferdig, ja, da trykker man på ferdig, og bildet lagres.